Hei og velkommen til en podcastserie med Learn og Norske Skog Skogn. Denne serien dreier seg om Norske Skog Skogn sin visjon om å skape grønne verdier. Vi har en ambisjon om å utvikle regionens mest attraktive bedrift gjennom samhandling og verdiskapning i verdensklasse, og dette skal være basert på fornybare naturressurser. Temaet i dag hvordan fagforeningene kan bidra som innovasjonsdriver i disse ekstreme endringstider som både verden, Norge og Norske Skog Skogn går gjennom nå. Mine gjester Hågen Buran og Svein Erik Veie. Velkommen begge to. Takk. Vi skal snakke om fagforeninger som en sentral, kanskje viktigste innovasjonsmuskel i bedriften, og hvordan man skaper en balanse mellom fleksibilitet og forutsigbarhet, utvikling og drift av en organisasjon og produkter i disse her ekstreme tider som verden er i nå, og som jeg tror aldri stopper. Det er ikke en krise vi skal gjennom, det er en permanent endringsmodus. Utrolig krevende, og samtidig hvis det noen som kan hjelpe oss å navigere dette på en måte som fortsatt bevarer den norske modellen, som er en veldig, veldig viktig konkurransekraft for landet vårt, så er det fagforeninger. Så jeg gleder meg veldig til å høre mer om det. Men før vi snakker mer om det, så må jeg bli litt kjent med dere, og det må også våre lyttere. De av våre lyttere som jobber for Norske Skog Skogn kjenner dere antagelig veldig godt, men vi har flere tusen, mange tusen andre som ser på denne samtalen fra utsiden. Så det jeg er nysgjerrig på hvem er personene bak fagforeningstrøya, og hvorfor liker dere det dere gjør? Hva er drivkraften deres? Og kanskje vi kan starte med i den rekkefølgen som vi har dere i overskriften, så Svein Erik først, og så Hågen. Svein Erik, hvem er du? Ja, jeg kommer fra Skogn i Levanger kommune, da, så er jeg jo forholdsvis nær nabo til Fibertangen, og har jo kjent det her arbeidsplassen siden jeg var veldig liten. Jeg har yrkesfagbakgrunn og fagbrev fra tidlig en 93 og sånt. Gikk fagskole og fant ut etter hvert at det plutselig så dukket opp med en mulighet for å begynne å arbeide på Fibertangen. Det var i 96 og har vært her siden. Så da ble det et prosessfagbrev i 98 og videre arbeidsskiften det år, og så har jeg vært på fagforeningsleder siden 2008 og frem til nå, så er det 14 år snart. Ellers så er jeg gift og har to unger. Og jeg spurte om noen eksentriske hobbyer, og det nærmeste jeg kommer med deg, det er at du lever under for fagforening. Ja, for så vidt hele bedriften og organisasjonen. Jeg synes at det er veldig inspirerende å arbeide hen. Det å få lov til å være med på påversk, bedriftens utvikling og hverdagen til folk på arbeidsplassen, det gir meg veldig mye. Ja. Og du, Hågen, jeg har jukset litt, og jeg vet at du er både gårdbruker og musikkinteressert, så, men la oss høre først om det faglige. Ja, Hågen Buran er 34 år da, fra Levanger jeg også, og jeg startet vel jeg gikk teknisk allmenne fag, TAF, som vi har tilbud om hatt lenge på Levanger, og Norske Skog har vært veldig delaktig, som du kan ta både fagbrev og ta den allmenne utdanningen. Da. Så gikk ut med spesiell studiekompetanse og industrimekanikerfagbrev, da. Og så tok jeg videre maskiningeniørutdanning på høgskolen i Sør-Trøndelag, og nå er det universitetet da, som har den bachelorgraden. Og så så jeg jo mot Skogn, hadde alltid et mål om å komme inn på Norske Skog, på grunn til at det er veldig en stor bedrift med store muligheter og stor variasjon i arbeidskvardagen. Da. Og fantastisk så, lokasjon, det får vi kanskje også legge til i ligningen. Ja,
Og jeg var inn som ferievikar på verksted mens jeg studerte. Så det var jo veldig interessant. Så det var mye av grunnen til at jeg valgte å søke meg hit etter endt utdanning også. Mm. Og der har du jobbet deg hvor mange år nå? Nå har jeg jobbet på Norske Skog siden 2011. Elleve år, og først var jeg maskiningeniør da, med ansvar for vedlikehold. Og så de siste to årene så har jeg vært driftssjef for en avdeling som heter vedhåndtering og varmeteknisk avdeling. Og siden 2015 har jeg vært fagforeningsleder for NITO-gruppen på Skogn da. Ja, NITO, det er ingeniørene, og Svein Erik, du er fellesforbundet. Ja. Det er alle de andre, eller? Nei, til sammen så er vi faktisk 8 fagforeninger, for du har jo sivilingeniørene i gruppe, du har handel og kontor, du har L og IT, du har fellesforbundet, og du har også noen flere mindre sånn, funksjonærforeninger. Fellesforbundet organiserer jo prosessoperatører, mekanikere, de på lagre, truckførere, hjelpearbeidere, alt det her. Så vi er på en, for å bli litt formell, på en tariffavtale som heter for fellesoverenskomsten, og det representerer et fellesskap som tar inn over seg alle de her fagdisciplinene som jeg snakket om nå, hva kan jeg da? Det er en slags fagforbund for fagforbundene. Ja, men måten dere organiserer på, det er ganske unikt for treforedling, blant annet da, for at du er på en bedrift. Du har mange ulike fagdisipliner på operatørnivå, og de er organisert i den samme tariffavtalen. Ja, så her er det, og du har vært... Fortell. Ja. Nei, du må altså, du. jeg kjører. Ja. Hågen har vært her 11 år. Hvor mange år har du vært her? Jeg har vært her siden 96, så det begynner å bli noen år der. Det er 26 år, da. Blir det. 26 år? Du har grodd fast, du. Ja, jeg har gjort det. Jeg tror ikke jeg har sjanse til å rive meg det, heller. Nei. Men det høres ut som et veldig godt sted å gro fast. Ja, det er det. Det er klart at det er jo noen perioder der det kan være litt tungt, både på arbeid, privatlivet og ellers, men når du begynner å tenke deg om, så faller du egentlig tilbake på hvor godt vi har det på Norske Skog Skogn. Og kanskje når man lever i en verden hvor man har disse enorme endringer hele tiden, så er det liksom to ting. Det ene er at det er kanskje greit å være et sted som er så noenlunde stabilt, og det andre er at man er selv ansvarlig for å skape den endringen som er nødvendig. Ja, akkurat. Ja. Du er inn på noe der. Ja. Dere, vi må høre litt om sveisen til Hågen og musikkinteressene hans, og henger de to tingene sammen før vi går videre. Det de kan som ikke jo ha... ser deg nå, de går glipp av noe flott, for ja, det er noen veldig flotte lange krøller her. Ja, ja, ja. Det blir jo litt sånn, det er jo vanskelig å endre seg, vet du. Så endring er vanskelig. Så det har jo litt, men det kan jo ha en liten sammenheng med at det var litt rockeband og sånn i ungdomstida da. Og så har det liksom blitt at håret er langt da. Og trives godt med det. Hva men, spiller du? Nei, jeg synger. Uff, det blir ikke verre enn det, tror jeg. Nei, det blir ikke noe endringstakt i hårfrisyren til Hågen Buran. Men det tvinger seg fram med årene, tror jeg. Ja. Ja. Og så tror jeg du trenger en bassgitarrist av type Svein Erik. Da tror jeg vi... Ja, men det høres veldig bra ut. Ja. Dere... Nå kommer det spørsmålet som jeg ikke vet om jeg tør stille. Og jeg tør ikke stille det, kanskje fordi jeg tror at svaret blir dere aldri ferdig med. Og det er, hvorfor trenger vi fagforeninger? Hva er greia med fagforeninger? Og nå skal jeg presisere spørsmålet litt. Vi har snakket med, dere er ifølge mitt skjema, da, siste samtale i Norske Skog-serien, og alle vi har snakket med har vært stolte, flinke, fremoverlente folk.
Som en innvandrer i Norge så har jeg nå hørt ganske mye om den norske modellen trepartssamarbeidet, og jeg hører at det er noe kjempefint. Veldig sånn på enkelt nivå så tenker jeg at det er noe som dreier seg om at man har ikke bare rettferdige forhold, men en evne til å tilpasse arbeidslivet til den situasjonen man er i, og så videre. Men det er veldig abstrakt for meg. Og så ser jeg at vi lever i fjerde industriell revolusjon. Vi har såkalt eksponensiell endring og drivkrefter. Og hva er greia med fagforeninger i deres øyne i Norske Skogs kontekst? Hvorfor er det nødvendig å ha dere? Kanskje Svein Erik kan starte der. Nej, men jag syns ju du drog en fantastisk inledning, men det som är nyckeln till det här, det är fellesskapet och det att stå samman och sätta fellesskapsintressen framom de individuella intressen. Det då vi det är det som är något att bära när jag ska tegna bilden för här. Och i det så är alla medlemmar en del av en stor grundmur och vi har behov för allihop för att klara och komma oss framöver som ett fellesskap. Och det som jag brukar säga är unikt med den norska modellen, det är avtalesystemet, avtalestrukturen. Vi tuftet tänk på avtala och därmed så har du anledning till att göra justeringar undervejs så. Det är nödvändigt att tufta på gick mycket lovverk, det tufta på avtal, det tufta på tillit. Det synes jeg bare blir mer og mer fantastisk etter hvert som åren går også. Når du snakker om avtaler, så tenker du på regulering av lønn, men også andre betingelser på jobb, og det kan inkludere etter hvert utviklingsmuligheter, måten man jobber på, og så videre. Disse avtaler er mer enn lønn, det er egentlig det jeg spør. Avtaler er mye mer enn en landsomfattende tariffavtale. Avtaler er mye mer enn en lokal lønnsavtale og noen særavtaler knyttet til arbeidstid. Avtalesystemet er også tuftet på det som foregår i det daglige på arbeidsplassen i Fyrhuset, Åtten Hågen Buran, i avdelingsutvalget der, og sammen på hvert enkelt skift, hvordan de løser oppgavene fra dag til dag. Det er også en del av det her med fagforening og partssamarbeid som foregår i det daglige. Og det som jeg da som en både innvandrer, men også en som har jobbet i ganske mange forskjellige land, synes er unikt da, uten at jeg har det riktige politiske språket til å formulere det. Det virker som om dere arbeidstakere og arbeidsgivere er veldig pragmatiske og samarbeidsvillige, og det er noe med å liksom ha respekt for hverandre og finne de løsningene som utvikler oss best fremover. Det er ikke sånn at man skal liksom stå på kravet til strekket har blitt for stort, men at man finner ut hvordan man løser det sammen. Er det sånn noenlunde forstått? Det er viktigere å få en løsning inn og vinn. For når du får en forhandlingsløsning, så har du to vinnere. Hvis du ikke får til en løsning, så har du sannsynligvis to tapere. Eller hvis arbeidsgiveren bruker sin såkalte styringsrett og på en måte tvinger gjennom en løsning, så har du en taper. Men gjennom en forhandlingsløsning, så har du to vinnere. Ja. Det er det som er litt interessant med å ta på seg litt lederansvar på fagforeningsnivå, at du er hele tiden godt informert om hva som foregår og hva som rører seg på bedriften. Og du får muligheten til å få førstehåndsinformasjon og være med å påvirke utviklingen til bedriften. Og du kan jo ta med deg informasjon tilbake til medlemmene og luft ideer. Og, ja, jeg tror det er sånn vi kan drive samarbeidet og utviklingen. Vi er nødt til å ha med oss alle. Mm. For det er da to ting som dere har da skapt som bilder i hodet mitt. Det ene er dette med å sørge for at man gjør den arbeidsplassen så god at folk vil jobbe der, at man tiltrekker nødvendige talenter, og det er en ekstrem krig for hodene akkurat nå. Og det blir det at man har et godt arbeidsmiljø er en veldig, veldig viktig differensiator fremover. Ikke sant? Og utifra de oppgavene og de produktene bedriften lager. Og så er det noe med å ha rett person på rett plass.
sånn at man bruker de hodene man har på en optimal måte, og det innebærer også å utvikle de hodene. Mm. Ja, det gjør det. Og det jo et veldig viktig samarbeid mellom fagforening og bedrift, at vi og finne talentene og kunne være villige til å endre på ting da, hvis vi ser at vi har noe talent som skulle ha fått muligheten da, i en annen stilling eller sånn type ting. Da. Ja. Og på Norske Skog på Skogn så er det jo en kjempestor organisasjon, og der finnes det fleksibilitet og finnes muligheter til å utvikle seg. Da. Så det ikke noe tvil om. Hvis jeg tenker på igjen disse bildene mine, så tenker jeg at hver arbeidsplass er egentlig en organisme. Ikke sant? Det er derfor organisasjonsordet kommer fra også. Det er en levende, dynamisk sak, og dere er på en måte de hvite blodlegemer i denne organismen. Dere sørger for at den er sunn, og at den er effektiv, og at man fikser problemer når de oppstår. For helheten, for dette fellesskapet som Svein Erik snakker om. Mm. Og så har jeg lyst til å spørre dere om en utvidet rolle for fagforeninger. For Norske Skog Skogn, verdens beste papirfabrikk, avispapirfabrikk. Og så hører jeg fra disse andre samtaler vi har hatt at man tenker på produktporteføljebredde. Ikke sant? Man skal kanskje lage halvfabrikata for nye typer papir, emballasjeprodukter. Det er andre ting man kunne tenke seg. Akkurat nylig så har vi gjennomført samtalen med Ocean Geoloop, som da fanger CO2 og andre flytende avfall fra produksjon og legger dem inn i en sirkulær prosess, hvor det er en marin organisme da, som produserer proteiner, cellulose og olje, og for alt vi vet så kan det hende at noe av den cellulosen kan komme tilbake i fabrikken igjen, ikke sant? Så det er en enorm innovasjon, og da tenker jeg, la oss si trøkkførere som jobber, og det er en del av dem, kanskje kan Svein Erik hjelpe oss å forstå måtte, mekanismene. Så vidt jeg forstår så er det noen veldig store skip som kommer inn, det er noen veldig store last med treverk som kommer inn, noe via tog, noe via skip, og så er det disse store lagere både for inputmateriale og for resultatmaterialer. Og alt dette her skal håndteres av noen veldig flinke operatører da, i denne logistikkdelen, som inkluderer blant annet trucksjåfører. Men så blir det automatiseringer i lagere, det blir noen automatiseringer i disse trøkkene og så videre. Så hvordan sørger vi for at disse personene som forstår prosessen best i verden og har de beste ideene om hvor innovasjonene skal skje, er mer relevante i fremtiden og heller enn mindre? Så jeg spør vel egentlig om innovasjonsevnen til fagforeninger og hvordan kan man kanalisere den rollen. Hva tenker du, Svein Erik, hvis vi tar utgangspunkt i kanskje et yrke, eller hvordan kan man jobbe med den saken? Vi har jo kontinuerlig jobbet med det siden 1966, med sånn type utvikling. Vi har jo skiftet den, og vi har stort sett kjørt på akkurat det samme produktet, men med litt forskjellig flatevektig, og litt legere flatevektig. Men kravet til kvalitet, kravet til teknologisk utvikling, kravet til å produsere mer kostnadseffektivt, kravet til å bruke mindre strøm for å få det her produktet mest mulig kostnadseffektivt, det har vært den hele tiden. Og siden tidenes morgen så har vi jobbet med noen ting som heter KFG, kontinuerlig forbedring, og der har jo ansatte, kan kalle fagforening eller ansatte virre med på og finne muligheter for å kunne effektivisere seg, produsere mer effektivt, finne andre måter å jobbe på. Vi har skiftet et styringssystem og så videre, og folk har skolert seg, og folk har tatt det etter hvert som det har dukket opp. Mm. Jeg må bare avbryte, og så har jeg lyst til at du skal hjelpe meg å ta det videre etter det.
For man snakker mye i Norge om verdien av tillit, og jeg tror virkelig at det kanskje den største kraften vi har, altså konkurransekraften. Vi har gode hoder, vi har naturressurser, men det noe med den der tilliten som gjenspeiler seg både politisk og organisatorisk. Og det jeg hører deg si nå, Svein-Erik, at det at dere har denne KFB-prosessen siden 1966 i praksis, kanskje ikke i navnet, at dere har egne ansatte som kommer med forslag til forbedringer, de tør ta tak i eksisterende prosess og utfordre sin sjef, sin sjefs sjef, om at dette skal forbedres, det tror jeg ganske unikt. Også for Norge mot verden. Sånn det ikke når vi har indiske programutviklere som lager en plattform for oss. De gjør bare det de har fått nøyaktig beskjed om, og hvis de mener at dette kjempedumt, så gjør de det likevel, fordi det det de har fått beskjed om å gjøre, ikke sant? Mens det jeg hører at dere har operatører, sjåfører, ingeniører som sier at jeg ser at dette kunne vi gjort mye bedre, og da ville det vært bedre kvalitet eller mer effektivitet på energi eller prosess. Det liksom, dere klarer å utnytte den evnen til å tenke selv og tenke modig hos alle deres ansatte da? Ja. Det er en nøkkelfaktor til at de ansatte er motivert og har lyst til å komme med sånne type forslag da, til utvikling. Da. For det er de beste forslagene kommer nok der, ifra dem som kan det best. Så, men da må folk være motivert da, og lyst til å skape noe nytt. Og det kan jo vi være med å bidra til å, i fagforeningene og legge til rette for at folk har det bra på jobb og er motivert da. Så. Men det som avgjørende den Fagen, og du jo leder for avdeling på en annen dot. Det jo det at det finnes at du har en bedriftskultur og en ledelsesstruktur og en bedriftskultur og ledelsesstruktur hva du kaller for noen ting som evner å tenke sånn at det menneskene som det viktigste ressursene på bedriften. Hvis du mestløkes med det, så går det plutselig gærlig ved en igjen da. Ja. Men hvis du ser, og vi har jo hatt noen utfordringer på sånn type ting, det kommer ikke unna det når du er en sånn stor organisasjon. Men hvis du ser samlet sett, så har vi utviklet oss noe helt fantastisk siden 1966 og frem til nå. Og det er jo en årsak til at det her bedriften på Fibertangen lever i beste velgående og skal produsere mer inn for fullt for å sette litt rundt på spissen i 2022. Når det er en del konkurrenter rundt omkring i andre land som legger ned. Der utgjør de ansatte og mennesker på Norske Skog Sogn utgjør en stor forskjell. Det i hvert fall min påstand. Norske Skog Sogn plassert litt for seg selv. Det er en hjørnestensbedrift. Dere tiltrekker folk lokalt. Hva skal til for å tiltrekke folk nasjonalt? For dere trenger flere folk? Ja, trenger mye mer folk. Vi er inne på noe viktig der da, med å folk, jeg tror hvis vi skal tiltrekke oss folk som langveis ifra, så må de se at det er en bedrift som er i utvikling da, at vi har noe vi kan reklamere med, at vi ikke produserer samme produkter som vi gjorde i 1966, at vi har noe mer også, og vise det da, at vi er en bedrift i utvikling, da tror jeg vi kan begynne å tiltrekke oss mer fra langveis fra, og likens at vi har det klima- og miljøprofilen som er veldig inn blant ungdommene og sånt da. Det er veldig viktig å ha det grønne merket på det vi gjør for å tiltrekke oss ungdommen da. Så jeg tror det er viktig å være litt bevisst på det. Og så lenge vi kan bevise at vi utvikler oss og en bedrift som kan være her i mange år til, så tror jeg vi kan tiltrekke oss kompetanse fra langveis ifra. Ja. Jeg var på besøk hos dere for ikke så lenge siden, og det første som slo meg da vi kom ut av bilen,
bare hvor godt det luktet der. Jeg visste ikke at fabrikker som jobber med cellulose lukter så godt, eller kan lukte så godt. Og så var det vanvittig vakkert landskap. Det må være et ganske greit sted å bo også, sånn i forhold til work-life balance, tenker jeg. Og så er det noe med å gå inn i den fabrikken, og det er noen av landets største maskiner, mest komplekse maskiner, satt i system som er under kontinuerlig utvikling. Og det er både eksterne deler av verdikjeden, men også interne systemer. Og der har det vært veldig imponerende å se hvordan dere kontinuerlig utvikler, og også hvordan der rollene til de som jobber der er med på denne utviklingen. Så jeg synes det så helt utrolig attraktivt ut. Og det er vel egentlig noe med liksom, hvordan sørger man for at medlemmer eller at ansatte fortsetter å utvikle seg og er aktivt med på den innovasjonsprosessen, at ikke det er en prosess som kommer ovenfra, men egentlig underfra. Men jeg hører dere si at det er sånn det funker, at alle er med. Det gjelder å se enkeltpersonene, og det å se enkeltmennesker, og der har vi alle ansvar. Og jeg synes at både NITO og Fellesforbundet og de andre både har og tar et ansvar for å hjelpe til å se de personene som har egenskaper til å kunne lære seg mer ting, lære seg andre ting, og så videre. Og jeg har jo lyttet på noen av de tidligere podcastene som de har spilt inn på en ung dame som er forholdsvis nyansatt, og synes det er utrolig artig å høre på hvor interessant det er altså, og for en sånn person arbeider. Veldig bra. Jeg var litt imponert av hun unge dama, jeg også. Ikke bare litt heller. Jeg lurer på om ikke det var traineeen vi refererer til. Og det engasjementet for også fellesskapet på jobb. Jeg tror kanskje at det er noe som vi i disse post-koronatider, hvor vi sitter på hver vår tue og hvert vårt kontor og aldri ser hverandre gå glipp av, når man ser også det fysiske fellesskapet som skapes på en arbeidsplass sånn som deres. Det er et veldig godt sosialt miljø, er kanskje også nødvendighet når man skal både jobbe nattskift og få en døgnrytme som er veldig knyttet til en sånn kontinuerlig prosess og produksjon. Ja, det er avgjørende å trives i dag. Det er det som er nøkkelen til suksess. Jeg har litt sånn mot slutten. Mitt siste spørsmål, så har jeg lyst til å høre dere om det er noe viktig vi har glemt å snakke om, men mitt siste spørsmål til dere er, jeg ser på tallene fra forskjellige type rekrutteringsselskaper og analyseselskaper nå, og det er historisk høy turnover, altså utskiftning da, av mennesker i alle bedrifter, i alle industrier, i alle regioner og i alle land. Folk skifter jobb akkurat nå. Det har skjedd noe med oss gjennom korona. Og folk leter etter arbeidsgivere som gir dem en fleksibilitet, hvor det betyr ikke nødvendigvis at du skal bare jobbe fra hvor du vil, men at de kan være med på å påvirke arbeidsdagen sin. Etter arbeidsgivere som hjelper deg med egenutvikling og utvikling i team. Og det siste er dette med velferd, og da er vi inne på det sosiale. Så vidt jeg forstår, så har ikke dere den samme utskiftningen. Dere trenger mer tilløp da, av hoder og ressurser. Men da har jeg lyst til å spørre dere på de tre tingene. Ser dere noen unike muligheter for Norske Skog Skogn? Kontroll over arbeidsdagen sin. Påvirkning, altså påvirkningsevne da. Evne til å utvikle seg og et godt... godt HMS, godt miljø, velferd da. Ja, vi er jo veldig sårbare der, og vi er for at det er en veldig avansert prosess vi driver da. Og det er lang opplæringstid per enkelt enkelte da, for den ansatte så er det veldig lang opplæringstid. Og hvis de velger å slutte etter kort tid, så driver vi kun med opplæring. Og det er viktig at vi greier å beholde de ansatte så lenge som mulig, og ikke ha noe høyt turnover. Så der tror jeg vi må hjelpe oss til å tenke litt nytt, akkurat bare med velferd. Der har vi kanskje sakket litt
akter ut med sånne ordninger, så der, det var kanskje litt mer inn I tida før. Der må vi gjøre en jobb. Men på selve arbeidsplassen så tror jeg folk har det veldig bra, og der tror jeg vi jobber aktivt for at folk skal ha det trivelig på jobb. Da. Men så det noe med det rundt jobb også, som kan være viktig for mange. Da. Og der har vi en del ting å utvikle oss på. Der har kanskje Sven-Erik litt mer tilbud enn det vi andre har. Da. På Dere, Sven-Erik, har jo litt mer velferdsordninger og sånne tilbud. Ja, som forening så har vi litt grann, men du jo absolutt inne på noen ting når du tar opp denne med gjennomtrekk eller turnover, eller hva du tar opp noen ting, for vi ser jo det på Skogn nå, at det en helt annen dynamikk I organisasjonen nå, sånn det var for bare noen få år siden. Mm. Det en helt annen terskel for å tørre å prøve noe annet, og så de ut, og så det noen som kommer tilbake igjen, og så videre da. Mm. Dere der var jo et ikke-tema bare for 10 år siden. Da var det jo nesten ingen som sluttet. Da sluttet du på alder. Men skjer det at ungdommen nå har en litt annen terskel for å prøve noe annet? Og hvordan du rigger hele HR-systemet og organisasjonen for å unngå det, det avgjørende altså. Og det klart at denne med å trives I dag og ha velferdsordninger, tenk helt nytt når det gjelder henne, det tror jeg kanskje vi kan ha noen ting å gå på og utvikle noen ting fremover, på hvordan du fanger opp det her litt, den litt mer nye generasjonen. Men dere har fortalt meg også når vi gikk inn I denne samtalen at en ting å motivere, og det andre å skape rom for innovasjon som alle med på. Og det høres ut som det veldig mange spennende prosjekter. Jeg har gitt lange lister av sånt, så det høres ut som dette en av de mer fremoverlente bedrifter, og mer bevisste bedrifter på disse prosessene som jeg har vært borte I hvert fall. Mm. Ja, det vil jeg si. Vi har mange spennende prosjekt, og vi prøver å inkludere flest mulig, da, så de får mulighet til å være med og påvirke og være med I prosjektene. Ja. Så det, for eksempel karbonfangstpiloten som du nevnte, Ocean Geoloop, der har vi med operatører også, som med I prosjektet, som skal være med å kjøre anlegget når det står ferdig. Så det veldig viktig for å ha litt kontinuitet i prosjektet. Da. Ja. Så det blir det interessant for den enkelte. Ja. Dere snakker egentlig om både kortsiktige planer og gjennomføring og langsiktighet I disse endringstider. Og jeg tror den balansen som dere skaper på Norske Skogskogn mellom da, de kortsiktige operative behovene og en langsiktighet og stabilitet utrolig fin og utrolig viktig. Mm. Ja, vi jo virre gjennom en kanskje en 10-årsperiode med litt kortsiktig tankegang. Det har virre litt vanskelig økonomisk over lengre tid, og nå ser vi ganske lyst på fremtiden. Da. Så vi kanskje kan tørre å tenke litt mer langsiktig. Og det tror jeg blir veldig, veldig godt for Skogn-organisasjonen. Man kunne begynne å tenke litt lenge, på lengre sikt, og kanskje ikke avhengig av den korte payback-tida som krevdes for noen år siden på prosjektene. Jeg tror vi kan tillate oss å bli litt mer offensiv I tankegangen og prøve oss på flere spennende utviklingsprosjekt og investere mer I fremtiden. Da. Så, jeg tror det blir en sånn... Vi må snu om høvene våre til å tenke mer langsiktig, for vi vant til å være litt sånn, vi tenker på året vi inne I, og så blir det neste år. Så men vi må tørre å tenke 10 år frem I tiden. Du, jeg skal spørre Svein-Erik om et sitat, men så har jeg lyst til å foreslå et sitat fra Hågen til Svein-Erik faktisk. Og sammen så veier vi flere tonn. Det synes jeg helt fantastisk. Det så bra for fellesskapet og styrken I det. Hva tenker du, Svein-Erik, hvis du skulle hatt et lite sånn sitat som motiverer folk videre fra denne samtalen? Hva din favoritt?
Nej, det var jo litt det jeg sa innledningsvis, kanskje det her med, å prioritere fellesskapet om egne interesser. Jeg tror det vil være, vi må være veldig bevisst på å ta fram sånn type sitat av og til. For vi ser jo en utvikling der individualistene kanskje blir mer og, litt mer og mer framtredende. Men de kommer heller ikke fram uten at fellesskapet går i front. Ja. Ja. Veldig bra. Tusen takk for en inspirerende prat, Svein Erik og Hågen. Og tusen takk for alt det arbeidet dere gjør for å bygge styrken i fellesskapet, som nødvendig både for kort sikt og lang sikt. Takk for praten. Takk.